Kjære haldensere. Enda et år med stø kurs er over. Et år som har brakt Halden et steg videre på veien mot både å bli økonomisk sunn og den mest innovative kommunen i Norge. To mål som er helt avhengige av hverandre. Politikk kommer av det greske ordet politikos, og betyr å sette mål og vise hvilken retning man skal gå. Et av de viktigste politiske målene vi derfor har satt i senere år, var da vi i strategisk næringsplan vedtok at Halden skal bli Norges mest innovative kommune. Et hårete mål syntes mange, men nå begynner den politiske visjonen å sette seg. Og vi ser store resultater av nettopp det vedtaket. For å klare å omstille seg, må man ha vilje og evne til å tenke innovativt og nytt. Og den viljen har de ansatte i Halden kommune i fullt monn. Det er innovasjon når administrasjonen i Halden kommune inviterer leverandørindustrien til konferanse om best mulig moderne teknisk utstyr til det nye demenssenteret på Bergheim. For å finne ut hva som finnes i markedet, er det noe vi har bruk for som ikke finnes, men som kan utvikles med Halden som pilotkunde. Når man tenker så nye tanker for en kommune som dette, og har ansatte som ikke sitter fast i gamle rutiner, men aktivt søker nye løsninger, ja, da kan det bare fortsette å gå én vei for Halden, og det er fremover og oppover. Det er innovasjon når Halden kommune, i samarbeid med NCE, Høgskolen og selveste Microsoft, utvikler det innovative helseprosjektet Virtuell korttidsavdeling. Et prosjekt som det har blitt lagt merke til langt inn i regjeringskorridorene. Og når Microsofts representant i Norge uttaler at Halden er den mest interessante kommunen for de å samarbeide med, ja, da har vi kommet langt med å nå vår visjon om å bli landets mest innovative kommune. Enda et bevis på det er når representanter for Halden kommune er å se på talerlisten når Telenor i januar 2018 har en stor konferanse om innovasjon i Telenor Arena. Ja, da er det ikke lenger bare prat, men et bevis på at Halden begynner å få et navn i Norge som en kommune som våger å tenke nytt. Hvorfor bruker jeg så mye tid på innovasjon i denne talen? Jo, fordi både vi folkevalgte som sitter i styret i Halden, og ansatte i kommunen, plikter å drive vår kommune mest mulig rasjonelt, slik at våre innbyggere får mest mulig igjen for sine skattekroner. For å lykkes med det må vi satse på innovasjon, noe som betyr å gjøre ting på andre måter og utnytte ressursene bedre. Når vi så kobler dette sammen med god ledelse, lederopplæring, god rolleforståelse, dyktige ansatte som tar eierskap til oppgavene, og ikke minst bærekraftige politiske vedtak, ja, da har vi det som til sammen, enkelt forklart, er nøkkelordene i hvordan vi har klart å snu Haldens økonomi trill rundt på noen få år. Resultatene av arbeidet gjenspeiler seg igjen i våre resultater. For i år viser prognosene at vi får et rekordresultat i Halden, med et netto driftsresultat på ca. 107 millioner kroner. Av dette beløpet går 35 millioner til tvungen og avtalt nedbetaling av det som omtales som ROBEK-gjelden. Ca. 22 millioner er ekstra innkreving av eiendomsskatt, som ikke går til drift, men i sin helhet brukes det ekstra nedbetaling for å komme raskere ut av ROBEK-registret. Og restsummen på ca. 52 millioner vil fremstå som overskudd i vårt driftsregnskap. Lavere sykefravær, lavere arbeidsledighet og dermed økt skatteinngang er med og bidrar til det gode resultatet. Eiendomsskatten skal settes ned til gammel sats fra og med 1.1.19.
To års ekstra innbetaling betyr ett år tidligere ut av ROBEK-registret, og med det gjenvunnet handlingsfrihet. Neste år, i 2018, blir det mest utfordrende året i snuoperasjonen hittil. Da må vi drive kommunen enda 10 millioner rimeligere enn i år. Kostnadene må altså ytterligere ned, for da kommer det første av fire år i vår forpliktende avtale med kommunaldepartementet, hvor vi skal nedbetale hele 45 millioner av gammelt overforbruk. Nå har det imidlertid gått bedre enn forventet de senere år, slik at vi med stor sannsynlighet vil gjenvinne handlingsfriheten noen år tidligere enn vi antok i 2012. Men driftsbudsjettet kan ikke økes nevneverdig for det, om vi kommer ut av ROBEK, og jeg skal forsøke å forklare hvorfor det er slik. En kommune på Haldens størrelse bør ha et overskudd på minst 40 millioner hvert år. Vi kan uansett ikke bruke opp alt, for da har vi ingenting å putte inn i dårlige tider. Det blir også flere og flere kommuner som gjør politiske vedtak om at alle investeringer skal finansieres med en viss del egne midler. Drammen for eksempel sier at de skal betale 25% selv og låne 75%. For å klare det må man ha overskudd som man setter av til fond for kommende investeringer. Dessuten er det godt å være rustet til en framtidig kommuneøkonomi som vil bli utfordrende. Avdragstiden på lån vil mest sannsynlig bli kortere, noe som betyr økte avdrag etter 2020. Det er en av grunnene til at det haster litt med å komme ut av ROBEK, for å unngå å måtte kutte ytterligere på driften for å klare å øke betalingen på avdrag på lån. Dessuten har statsminister Erna Solberg påpekt at det vil bli strammere kommuneøkonomi i framtiden enn det er nå. Og grunnen er åpenbar og logisk. Fordi mindre oljeinntekter, en eldrebølge som så smått har begynt å rulle, og stor innvandring, ja, det regnestykket går rett og slett ikke ihop. Derfor vil de kommunene som har klart å effektivisere og modernisere de siste årene, som vi i Halden har gjort, ha en stor fordel når oljeinntektene for alvor begynner å falle. Nesten samtidig som eldrebølgen slår inn for fullt. I forhold til de kommunene som kanskje har økt utgiftsnivået de samme årene. Vi vet også av erfaring her i Halden at hvis man først øker de faste driftsutgiftene, så tar det mange år å få de ned igjen. Derfor er det viktig å fortsette vår møysommelige jobb med å skape kultur for endring i Halden kommune, finne nye løsninger og bedre utnyttelse av våre felles ressurser. Greier vi å fortsette arbeidet slik det stevner fram nå, vil vi også i årene som kommer kunne gi gode tjenester til innbyggerne våre, selv om fremtiden mest sannsynlig vil gi trangere kommuneøkonomi. De store teknologiske endringene vi har sett de senere år, har gjort at ordet endringsledelse ikke er et motord, men har kommet for å bli. Og er det noe vi alle må være forberedte på, så er det at hverdagen, både i bedrifter, kommuner og privat, vil være preget av en vedvarende endringsprosess. Derfor har jeg poengtert viktigheten av å skape et arbeidsmiljø hvor det å tenke innovasjon er en helt naturlig del av hverdagen. Hvor det er rom for å prøve, og ikke minst feile, for det er svært lite nytt som fungerer fra dag én. I Halden har vi klart å effektivisere, samtidig som vi har beholdt god kommunal tjenesteproduksjon. Alle brukerundersøkelser, både innen vårt store helseområde, innen byggesak og elevundersøkelser i skolen, tyder på det. Innenfor teknisk sektor viser en fersk brukerundersøkelse at byggesak skårer bedre enn landsgjennomsnittet på alle måleindikatorer, som respektfull behandling, pålitelighet, tilgjengelighet, forutsigbarhet
og ikke minst å møte kundene med vennlighet og vise høflighet og respekt. Teknisk fortsetter sin store omlegging av Haldens vann- og kloakksystem, og skal på nyåret 2018 åpne et av landets mest moderne renseanlegg på Refne. Et anlegg til hele 240 millioner kroner. Det nye renseanlegget er også et miljøtiltak, er utvidet med biologisk rensetrinn, og har i seg også en vesentlig driftsøkonomisk forbedring. Innenfor helse startet Halden kommune i høst opp prosjektet Nye Bergheim Demenssenter. Byggingen er i gang. Dette er av Husbanken, på NRK, fremstilt som landets største satsning på eldreomsorg i år. Og Halden fikk god omtale for å være i front og benytte oss av de økonomiske mulighetene som et slikt prosjekt gir. For Husbanken bidrar med nær halvparten av kostnaden på 360 millioner for å bygge det moderne senteret med 96 demensplasser og 21 dagplasser. At vi som en Robøk-kommune lykkes med å få til en slik investering, kan vi takke meget dyktige og engasjerte medarbeidere for. Når det står ferdig i 2019, vil Halden kommune spare ca. 8 millioner i driftsutgifter årlig ved å samle alt under et nytt moderne tak, og beboerne får et bedre tilbud. Men innen helse foregår det mye mer enn utbygging av Bergheim og virtuell korttidsavdeling. Mange store prosjekter er i gang. Vi vedtok 7. desember i år at vi skal ha nytt dagsenter for psykisk utviklingshemmede på gamle Asak skole. I august åpnet vi et nytt flott senter for rus og psykiatri på Sankt Josef. Det er gjort en omorganisering av helsehuset, og ombygging er under prosjektering, noe som vil optimalisere og forbedre tilbudet. Vi skal også begynne å se på boligsituasjonen for yngre funksjonshemmede, med sikte på å tilpasse behov og etterspørsel bedre. Utfordringene vedrørende samhandlingsreformen ved at oppgaver overføres fra spesialisthelsetjenesten til kommunene, krever ny kompetanse i Halden kommune. Derfor jobber vi aktivt både for å skaffe flere utdannede sykepleiere og etterutdanne egne ansatte innen helsefaget. Innenfor skole har det også skjedd veldig mye dette året. Byggingen av den nye skolen på Id er godt i gang. Navnekonkurranse er utlyst, og endelig navn velges neste år for denne skolen. Når den nye skolen åpnes neste høst, vil vi få et veldig flott skoleanlegg. Nytt og moderne, og omkranset av Fredriksten festning og golfbanen. Endelig vedtak, og derved startskuddet for bygging av hall og etter hvert skole på Os, ja, det er tatt. Prosjektering av hall er første ledd i utbyggingen. Kjøp av Halden Storsenter gjør at bygget kan innlemmes i prosjektet, og det blir spennende å se på alle muligheter for et fantastisk skole- og idrettssenter på Os. Her er også samarbeidet med Østfold fylkeskommune som leietager svært viktig. Avtalen med fylket er også koblet til den nye skolen på Id gjennom kjøpet av Risum videregående skole med tilhørende gymsal. Her vil gymsalen inngå som del av skolesenteret på Id, mens Halden kommunale kompetansesenter og skole- og miljøsenteret, populært kalt SMS, allerede delvis har flyttet inn i Risum videregående skole. Gjennomføring av fullstendig gjennomgang av alle skolegrenser i Halden er nå forankret og vedtatt. Gjennomgangen ga flere viktige innspill, og vil resultere i at vi må ha en gjennomgang av flere skoler, herunder Hjortsberg, for å se behovet for eventuelle fremtidige utbyggingsplaner i området. Det er også iverksatt en gjennomgang av SFO for å se på innholdet,
herunder også samarbeid med lag og foreninger. I Halden har vi mer enn full barnehagedekning. Det er satt i gang en fullstendig gjennomgang, også av de kommunale barnehagene, med sikte på å lage en best mulig struktur og en plan for nødvendig framtidig oppgradering. Det er gjennomført en kvalitetsrapport for Haldenskolen, og den siste rapporten viser at Haldenskolen går fremover med bedre skolefaglige resultater. Vi er nå på høyde med gjennomsnittet i Østfold, og tar inn på landsgjennomsnittet. Det er satt fokus på tidlig innsats, spesialundervisning og kompetanse til lærerne. Vi har i år gjennomført landets største satsning på digitale hjelpemidler i skolen. Noe som har vært et stort løft, både økonomisk og kunnskapsmessig. Alle førsteklassinger har fått iPad, og alle fjerde, femte og åttende klasser har fått PC med touchskjerm, i tillegg til at alle lærere fikk ny PC. Hvis vi regner 350 elever per klassetrinn i Haldenskolen og ca. 400 lærere, så har vi kjøpt inn 1800 iPader og PC-er for å løfte skolen inn i framtiden. Dette løftet ble presentert av NRK som den største satsingen på skolen av noen kommune i Norge i år. Nevnte punkter er alle ledd i å løfte barnehager og skoler i Halden fremover og skape best mulig lærings- og arbeidsmiljø. Halden by blomstrer. Ja, aldri har vakre Halden hatt slik blomsterprakt som i år, noe både innbyggere og tilreisende virkelig setter pris på. Men det er mye mer som blomstrer i Halden. Kulturlivet blomstrer. Ærverdige Fredrikshalds teater har fått en ny vår, og bare etter oppussingen og åpningen nå i høst, har det gått tre store oppsetninger, alle for fulle hus. Brygga kultursal setter nye rekorder hvert år, og har på få år gått fra 12.000 til årets utrolige 24.000 solgte billetter. Den er blitt en kultursal som mange kjente artister velger som eneste stopp i Østfold, som Astrid S., Veronica Maggio, Christian Valen og Raga Rockers. Opera Østfold hadde i år igjen en stor og nærmest fullsolgt forestilling med Tryllefløyten. Og DNBE fortsetter å spre det glade budskapet om Halden i inn- og utland. Tons of Rock hadde noen meget vellykkede rockedager på Fredriksten. Og i 2018 kommer ingen ringere enn Ozzy Osbourne tilbake til Fredriksten, for etter eget ønske å avslutte sin eventyrlige karriere på Fredriksten i Halden. Den hvite dame imponerte også stort, og jeg håper at den har kommet for å bli. Og Allsang hadde i år 10-årsjubileum og gleder fortsatt TV-serier både i Norge og Sverige. Politisk har vi vedtatt at Østfoldmuseene skal inn i Fayegården ved parken, noe som vil bidra sterkt til å skape et levende sentrum. Halden har mer enn to kulturarrangementer per dag, året rundt. Så man må virkelig stå på for bare å få med seg en liten del av alt det som skjer. Fredriksten blomstrer, og har nok aldri hatt flere besøkende enn i år. Idrettslivet blomstrer, og vi har sett store idrettsprestasjoner, selv om vi i år dessverre opplevde en trist konkurs for Halden håndballklubb. HTH ligger nå på topp i serien. Magne Dæhlie ble verdensmester i stafett for Halden skiklubb, og Halden skiklubb gjorde rent bord på NM på hjemmebane. Christer Stenersen vant NM-gull i spyd for senior. Emil Ingerød vant NM-gull i spyd for junior. Og Tessa Frenai vant NM-gull på 3000 meter for junior. Både Emilie Moberg og Ingrid Bø Jacobsen har vunnet verdenscupritt. Og nye navn er på vei, som Christer Melberg i svømming, Sondre Alsen i ishockey, og Jørgen Strand Larsen og Kjetil Haug i internasjonal fotball. Frivilligheten blomstrer, og med alle ildsjelene på Halden frivilligsentral i spissen, har den aldri stått sterkere enn i dag.
Ja, alle som med og bidrar i frivillige organisasjoner virkelig med på å løfte Halden opp og frem. Og så næringslivet blomstrer. Arbeidsledigheten går stadig ned, og den lavest av byene i Østfold nå med 2,7%. Og det gjør sitt for at våre skatteinntekter øker. Halden får også et nytt statlig direktorat for atomsikkerhet, mest sannsynlig en utvidelse av Halden fengsel, og Fresenius Kabi annonserte like før jul at de trenger hele 60 nye medarbeidere. Ordførers frokostmøte blitt en viktig møteplass for næringslivet, og de månedlige møtene har nå ca. 50 deltakere hver gang. Å skape møteplasser for næringslivet en viktig del av det å skape arbeidsplasser i Halden. Jeg vil avslutningsvis få takke alle som på frivillig basis bidrar til å bringe Halden fremover og oppover. Det være seg hjelp til lekselesing på frivilligsentralen, datakurs for eldre, som frivillig under noen av alle byens og festningsarrangementer, og alt annet som har med frivillig innsats å gjøre. Så vil jeg få takke Haldens bedrifter for gaver og tilskudd til mange svært gode formål i Halden, idrett og kultur inkludert. Det enorme summer som på denne måten går tilbake til lokalsamfunnet. Disse bidragene fra næringslivet har vært til uvurderlig hjelp for å bringe vakre Halden opp og frem. Jeg vil også takke de som påtar seg styreverv, det være seg i lag og foreninger, eller i kommunen. Uten dere så stopper Halden opp. Til slutt vil jeg få takke alle ansatte i Halden kommune for at dere arbeider hardt med å gjennomføre nødvendige omstillinger. Og ved det bidrar til å løfte Halden dit den hører hjemme, også historisk, opp blant de ledende kommunene og regionene i Norge. Og med det vil jeg ønske alle haldensere et riktig godt nytt år.